Jon Almås og Erik Follestad drev jo med en slags oppdragelse av reality-dronninga Melina da de var sammen på 71 grader nord kjendis. Men det tok ikke lang tid før hun var tilbake i gamle frakter, og det syns ikke gutta noe særlig om. Da vi spurte Melina om hun ville svare Jon og Erik, så var hun ikke så gira på det. Hun har jo trosset alle rådene våre. Ja. Og skal være med på Ex on the Beach. Ja. Igjen. Må jeg fortelle hvem jeg er? Alle vet jo hvem jeg er. Jeg er Melina, hallo. Bitcher her nede. Ja, for hun hadde jo forlatt den siden der. Ja, hun skulle ikke være med på det lenger. Vi satt jo lenge i bil, vi snakket masse om hva hun skulle gjøre fremover. Hun ville jo bli barnevernspedagog. Ja. Hun er veldig glad i barn og har en veldig sånn snill side. Og så med en gang hun kom tilbake og fyll og fest tok fatt i henne igjen, så var det rett tilbake til Ex on the Beach. Ja. Det at jeg skal på første date, det syns jeg er dritbra. Jeg føler meg liksom dronninga her. Nei, du må bli bra! Snakke, kom her! Jeg tror vi kunne vært flinke på å minne henne på de tingene vi sa, da. Jeg tror hun har glemt det. Ja. Skal dere se på? Ungdom som drikker seg fulle og har sex. Nei, det har jeg ikke noe behov for å se på, rett og slett. Kommer sikkert til å se når hun kommer inn i det huset og setter i gang med røret sitt. Jeg skal sende henne noen meldinger. Jeg skal oppdatere deg på hvordan det der går. Nei, jeg blir trist. Jeg blir bare dårlig humør av å se på det. Ja.